Einar skal snart stikke av gårde og sette i gang med avslutningsfesten. I mellomtiden så skal jeg minne deg om at det et naturvernår i år. Det har du vel kanskje vært klar over? Nei, faktisk ikke. Nei, men nå skal hele Norge bli klar over det, for det nemlig laget noe som heter naturvettene, og snart spretter de ut overalt, i skog, på sjø og i fjell, og her skal vi hilse på dem for aller første gang.